嗱，请大家听我哋三位好有智慧嘅人讲嘢。Med tiden vil også det vannet som renner sakte fylle hele havet. Når en elg skal leve på samme sted som en ulv, må elgen tenke som en valp, og ulven som en kalv. Skal du bli kvitt et vepsebol? De nytter ikke prate med vepsen. Du må bruke støvsuger.